Det har vært en stor opplevelse å oppleve fellesskapet her, og ikke minst den gode og vennlige gjestfriheten som vi har her I Portland. Ellers, både mer faglige og innholdsmessig, så synes jeg at for meg har det vært veldig opplysende å få vite mer om DBS-operasjonen, siden det min neste en del av min neste behandling som kommer ganske snart. Og også at det gjort en del forsøk på ultralyd som en operasjonsmulighet. Det også spennende å høre, og ikke minst å treffe så mange med utrolig flotte historier og mye optimisme og håp.